Ærede landsmøte og ærede ordstyrebord. Har de hørt om en Ola Torader? Det var kær, det skal jeg fortelle dere. Han spilte opp til dans, så det ging i gamle giktbrøtende gubber, og det spratte ungkalver ut på gulvet med masurka-takt i knea. Ja, det kanskje ikke helt ulikt stortingsgruppa her på landsmøtefesten. Ved midnatt sto hele lokalet i kok, og Geir danser vals for seg selv i en krok. Og ho Anne fra Gran trødde gælje og datt, så ho sinte fram slik som var gjemt da ho satt. Og det gyng og slang og dingle, og en munter flintskalle vann i kringle, og heisan og hopp for ei natt. Ja, du store vern, det var og det livat på lokalet, men ikke bare med fest, og et stelle og slø og perla. Nei, her det korpsøvinger, kakebasar, en og annen kvisskveld, og et kommunestyremøte, hvis det kniper. Et viktig samlingsstelle i by og bygd, driver inn ta frivillige organisasjoner. Men får de full momskompensasjon, slik som landets fotballbaner og idrettsanlegg? Nei, ikke ifølge dagens innstilling til partiprogram. Jeg ber dere derfor stemme for eller mot innstillinga på forslag 525, slik at lokalet og ditt lokale samfunnshus går mot ei god framtid. Men tenk på en Karl, de. Tenk på en Karl. Han danser jo på lokalet, men muligens ikke med den han ønsker. Han svingte på Amari, men han kikker på en Per. At han 20 år sia faktisk tok vegen utover dette berømte skapet, ble en milepæl i hans liv. Han torde å være seg sjøl. Han torde å danse med en Per i 40-årslaget sitt. Men nå er han på hjemmet. Men står bildet av tan Per på nattbordets kall? Nei, det gjør ikke det. Han Karl kom inn dit for ett år siden, og bildet han Per lå på toppen av kufferten. Problemet var bare det, at ei av dem som arbeidet der, og mente at det var ikke riktig at han Per stod på nattbordet. Og dette riktig? Er det riktig at en homofil ikke får lov til å vise sin ekte kjærlighet i alle faser av livet? Skæriten Karl får ha bildet av Per på nattbordet. Jo, mener jeg, og ber landsmøtet gå imot innstillingen på punkt 477. Karl skal få danse med en Per på et forsamlingshus som får full momskompensasjon. Og Karl skal få lov til å ha bildet av Per på alderskjermet. Takk for meg.